Jeg har lyst til å teste ut Lego Fortnite, for det har kommet ut i dag. Det, jeg aner ikke hva det her går ut på. Går det her liksom ut på at du skal bare være Lego-person? Å, se på de da! Se på meg! Kan jeg danse? Jeg kan danse som en Lego-figur! Er jeg disabled nå? Nei. You must select the world first. Ja. Slutt å sende meg invites! Loading available worlds. Det var ingen available worlds. Da må jeg create a new world, da. Ok. Vent. Vent, hva er det her? Survival sandbox? What? Kødder du med meg? Ei! Man kan spawne hvor faen man vil, jo! Ok, jeg vil være en fin plass her. What? Hunger? Kødder du? Er det her litt sånn som Minecraft? Please note that once a world is created, world settings cannot be changed. I don't care. Faen, det her er jo dritkult da. Er det her, for jeg har hørt at det her er litt sånn open world greia. Kan man spille det her med venner også? Og hva går det ut på? Skal man få tak i ting, bygge hus og gårder og vel så faen det? Jeg aner ikke, men det her blir gøy. Åh, jeg savner litt den der sesongen her, med sverd og kunne bare slenge der rundt. Jeg skal snart putte en pizza i ovnen, så jeg hadde satt pris på om du hadde loadet verden min snart. Se! Nei! Nei! Se på meg! Hei! Kuddle team leader! Hei! Where am I? Who are you? Bla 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 bla. Ok. Se på meg! Ba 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 ba! Nei, hvorfor følger han etter meg å danse? Danser du når jeg danser? Hey, hey, hey. Ba, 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 ba. Collect corn? Edderkopp! Au, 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 au. Sånn er, takk Gud. Slutt å følge etter meg, idiot. Det er dritgøy! Det er kyllinger her! Se på kvaliteten! La oss se mappen. Nei. Se da! Røkk meg, ræva hund! De har kua her! What the hell? Møh! Åh, jeg kan klappe kuene, da blir de glad. Åh, se de danser. Jeg vil danse for det. Hei, du kan også få litt kos. Sånn, ja. Ok, nice. Skal man lage... Vent, fikk jeg melk av de når jeg klappet de? Det er litt rart, vent. Her er det nå. Er det en ulv? Hei. Det der er en ulv. Det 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 kan jeg love deg. Sånn, han kommer seg ikke opp her. Ja, ja. Ok, jeg kan bygge ting. Jeg kan bygge bål. Da trenger jeg tre wood. Jeg er sulten. Ikke noe problem. Ok. Ja. Ja, ja. Nice. Det er nedokopp her, ja. Så, små dyr. Det her er jo ballefett, da. Nå kan du lage campfire. Det her er en veldig fin plass. Det her synes jeg nesten var cleanere enn vanlig Minecraft. Eller er det... Takk. Kan man levele opp, eller... Bare... Der oppe er det noe. Der oppe er det noe. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er hamburgerhode. Ja, takk. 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 Sånn. Fint, fine trær, fin verden. Jeg skjønner ikke helt liksom...
sammenhengen i det her møkket her, da. Men jeg tror, hvis dere har lyst til at jeg skal lage en serie på det her, og se hvor langt det kommer, si fra. Ok, her har vi en chest. Ah! Ah! Nei. Takk. Ok, han ble livredd når jeg åpnet den der. Bygge. Jeg kan lage campfire. Der. Sånn. Nice. Simple check. Nei! Kan jeg lage... What the fuck? Er det her crafting bench? Nå kan jeg lage pickaxe. Ok, det her er Minecraft. Det her er balle med Minecraft. Det er dritfett, jo. Ja, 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 hundefar. Kom deg vekk fra meg. Get away from me. Det har jeg litt lyst til å teste ut nå. Nå har jeg liksom skjønt det her. Ikke sant? Jeg skjønner hva det her går ut på. De har gresskar her nede. Bra tegn. Ja, ja. Å, da vekk de bortesvinene jeg puler litt for småpeng. Vi bare lager med en. Den der ulven der er jo... Evneveik holdt det på å si. Hey! Ja! Kan du gå vekk? Ja! Ja, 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 ja. Vent. Jeg kan dodge! Se på meg. Hei! Så når du dør, så mister du en backpack, og i backpacken har du tinga du mistet. Hei! Men da skjønner jeg det. Nå vet jeg ikke hvor jeg dør, da kan man se det. Jo da, det kan man se på kartet. Det er fett. Men, det jeg skal gjøre nå, er å teste hva den sandbox-greia er. Finne ut av litt hva mulighetene her er. For jeg tror ikke det har så veldig mye å si liksom hvor du spawner, for du kan sikkert gå til alle plassene uansett. Det er jo... La oss ta på den. Select. Vi går hit og tar med sandbox. Da har vi ikke... Hunger? Off? Enemies? Det kan vi ha den, selvfølgelig. Nå vil jeg spawne en annen plass, som for eksempel... Her eller noe, da? Eller... I den mørkeste ørken, ja. Sånn. Du kan velge seed også. Sad? Nei, seed. Sorry. Nå skal jeg sjekke litt hva mulighetene til å bygge her er. Det her ser jeg jo for meg at hvis det her hadde vært uten når jeg var barn... Å fy, de helsikke! Jeg hadde spilt det så hardt. Det var å lage skin av alle Lego for... Nei, jeg gitt. Jeg tror det her kanskje er litt kulere. For å være helt ærlig. Så tror jeg nå at det her kommer til å forandre verden. Forandre Fortnite for alltid. Det her kommer til å bli en egen sjanger. Dere vet sånn GTA, RP er populært, du har liksom Fortnite som er populært, men nå er det her nye her, mye mer populært. Se! Åja! Men dæven steike! Sykkelstøv... Foundations. Se her! Nice! Så det er sånn her verden ser ut. Er det ikke sånn at det er noen bosser rundt omkring her? Noen villages og bases og sånn. Vi ser jo alle husene her som er revet ned. Det, er det her mappen vi spiller Battle Royale på? Nei, den her er større. Den her er mye større. Se på det her da. You are cold. Åja, kan jeg bli kald, ja. Men ja, så det du har her da, er jo... Muligheter til å bygge masse ting. Hvis det nå tar
en del av det her ned. Faen og kult! Hæ? Nei. Ok. Ja, sorry. Se på det. Se på det. Se på det. Du kan til og med snappe det på plass. Ok, nå har jeg det. Nå må vi ha vegger. Noen kule, fine vegger. What? Jeg mener det. Ok. Uansett. Jeg skal bare vise dere hvordan det her kan være. Hvis vi også går inn på den her nå. What? Der er jo... Se på alle mulighetene du har. Sånn. Det her er mitt hus. Men, se da. Se hvor tøft det her kan bli. Hvis det bare prøver meg litt fram. Jeg kan ha kule gjerder. Jeg kan ha supports. Jeg kan ha roofs. Se på det. Kan til og med gjøre sånn. Se! What? Du kan ha møbler. Leker. Hva kan jeg gjøre med de? Ok. Ja, men decorations, det har vi hatt. Rugs, bla bla bla. Nei, det her er seriøst dritfett. Det mener jeg. Der. Man kan lage dritfete hus ut av det her. Nå har jeg litt lyst til å sjekke om jeg finner en sånn boss-plass. En borg eller noe sånt. For det vet jeg også finnes. Og hvorfor finnes det ikke noen større... eller noen andre servere her? Er det sånn at folk har ikke laget servere enda? Her borte er det en hule. Det ser jeg. Inn der skal vi. Hva synes dere om det? Har dere prøvd det her enda? Det er bare mitt første inntrykk, men jeg tror det her kommer til å forandre alt. Dette kommer til å bli like populært som Minecraft. Eller Roblox, for all del. Dette kommer til å bli ballesykt. Oi, her har vi hus. Der er det en hule. Der er det en hule. Ok, så det er huler du sikkert kan få veldig nice loot i. Her nede er det type dyr. Hva faen var det? En sau, vilsvin. Bryr jeg meg? Neppe. Ok, så her har vi en hule. Den skal vi inn og se i, og så skal jeg skru av, og så skal jeg la dere bestemme dere for hva jeg skal gjøre. For det her tror jeg faktisk jeg kan spille en del av. Enter, ja. Se her. Entering grassland. Vent nå litt. Oi, ja, se her. Det er iron. Wood. Så hvis du hadde hatt en pickaxe her da. Her har vi sopp til og med. Nå bare flyr jeg rundt. Ok, det er chests her. Og chests er blast powder, heavy metal, arrows. Du kan ha pil og sånn. Snowberries. Nei. Se på alt det drit.
Dere, jeg tror det her kommer til å bli helt sykt. What the hell? De har dildos opp til og med. Jeg tror jeg avslutter den videoen der, og så, så får dere se om dere vil jeg skal lage en serie på det her. Survival, altså. Jeg tror det kan bli dritfett. Det tror jeg. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror Fortnite kommer til å bli noe helt nytt nå. Er veldig positivt. Eller, hva skal jeg si? Jeg gleder meg veldig. Men følg meg på Twitch. Det kan være det der jeg kommer til å spille mest av det. Men vi snakkes i neste video. Ha det på badet. Folkens, det var hyggelig. Subscribe.